här i starten. Pyttipanne UE3, Darby är igång. Klistret bak bilen in, Megaman Neo som försöker behålla föringen. 6, Joy Lavik kommer utanför. 6, Loy Lavik, sticker till det av axeln. Megaman Neo därefter 3 Express med rätt galopp 4 Sim Shapley. Fjärdest är nummer 5, Private Love, så galopperar en Megaman Neo. 6, Loy Lavik i föringen och längre fram 3 Express med rätt och rätt och 5. Private Love in på den av Elve Staro Alma, Bian utvändigt i Bini MM, därefter 12 Sim Luke Niglen Kronos. Fortsatt 6, Loy Lavik med 3 Express med rätt i ryggen bak den sa vi Elve Staro Alma. Vi kommer upp mot det första 5 som har kört efter 12,5. 1500 framål, 6 Loy Lavik, Ulf Olsson är i föringen av axel, 3 Express med rätt som axel, Elve Staro Alma som utmår sig har 5 Private Love. Han utvendig hjelp av nummer 2, Virgil Boko, favoritten som bak seg, Glenn Kronos som bak seg, har 7 Princess Fruit. Deretter i 4 innvendig, nummer 12 Sim Luke som bak seg, er 10 Bini MM, deretter 1 Megaman Neo, 4 Sim Shapley. Vei fram, Ludvig Olcini, 9 Glenn Kronos, 1200 framål på 6, Loy Lavik er i føringen, 3 Express med rett i ryggen utenfor den, 5 Private Love. Opp utenfor den, 9 Glenn Kronos som lander utenfor 6, Loy Lavik. Første 1000 settes til 14,6. Runden igjen av Pyttipanne UE3 Darby med 6 Loy Lavik, Niglen Kronos som de to første. 3 Express med rett og nummer 5 Private Love de to neste. 3 innvendig sitter 11 Staro Alma som utenfor seg 2 Virgil Boko. 4 utvendig på 7 Princess Food som innenfor seg 12 Sim Lute, deretter 10 Bini MM, deretter 1 Megaman Neo, deretter 4 Sim Shapley. 4 Sim Shapley angriper ut på den siste langsiden med 6 Loy Lavik er i føringen av bak seg. 3 Express med rett utenfor den 9 Glenn Kronos deretter 5 Private Love. Fort på vei frem nå, 2 Virgil Boko, 4 Sim Chaplin galopper, 6 Loy Lavik skrur opp farten, fort på vei frem, 2 Virgil Boko, utvendig leder Niglen Kronos, vi har 500 meter igjen, de første 5 siste runden går til 14,5. Med 6 Loy Lavik, Niglen Kronos, 2 Virgil Boko i bredden bak disse 3 Express med rett som utenfor seg, nummer 5 Private Love, opp utenfor den kommer 12, Sim Lyk, der 11 Staro Almab, 10 Bini ME. Først ut i oppløpet, nummer 6, Loy Lavik, Niglen Kronos, utvendig 2, Virgil Boko, vi har spående 12, Sim Luke, med 11, Staro Alma, Bamele, etter åpninger, 10, Bini, MM, 3, Express, Meret. Det 2, Virgil Boko, som overtar tidlig på oppløpet, 2, Virgil Boko, lengt til 12, Sim Luke, en skrell, 11, Staro Alma, kommer bakfra. Det 2, Virgil Boko, fortsatt 12, 11, Staro Alma, nærmer seg mer og mer, men det blir nederlandsk, det blir lange vei, det blir 2, Virgil Boko, 11, Staro Alma, 2, 12, Sim Luke, 3. Steike for å...